Da har vi kommet til en av de mest spennende funksjonene i OneNote klassenotatblokk, og det er å distribuere sider. Men før vi går til å distribuere sider, så skal jeg gjøre to ting som jeg tror er lurt. Først så går jeg på hjem, og her ligger det en del sånne ferdiglagde koder. Jeg tror det er lurt at lærernotatet som gir tilbakemelding til elevene ser likt ut hver gang. Så mitt forslag er, gjør dette. Gå her på mer, og så går du ned på der det står tilpass kode. Da kommer vi inn, og så kan vi lage en ny kode. Trykker jeg på ny kode, og da kaller jeg den for lærerkommentar. Og så kan jeg, hvis jeg vil, dette må du vurdere selv, men jeg velger nå at det skal være gul utheving på den skriften. Jeg velger at skriften skal være blå. Det er kanskje litt overkill, men jeg vil at det skal være tydelig hva som er lærerkommentaren. Og så velger jeg et ikon. Ja, la oss håpe at de fleste av lærerkommentarene er positive, så jeg velger et smilefjes. På denne måten, og så trykker jeg OK. Og så trykker jeg OK. Det dere vil se på toppen her, nå har jeg fått inn stilen lærerkommentar, som jeg kan bruke hver gang jeg skal kommentere et elevs arbeid, og det er forutsigbar på siden hva som er lærerkommentaren. Nå skal jeg gå til en side som jeg allerede har laget. Den ligger inne på området Bare lærere, og jeg har lagt den under navnet mitt. Her er et eksempel på en mal slik som den kan se ut når jeg leverer ut et undervisningsopplegg til elevene. Dette er bare ett eksempel. Lag gjerne ditt eget, men se på de momentene som jeg har på min, som kanskje kan gi deg noen tips til hvordan du kan bygge opp din mal. Det kan være lurt på en skole at man har snakket om dette i kollegiet, hvordan malene for undervisningsopplegget skal se ut på min skole. Jeg sier ikke på den måten at alle må bruke det samme, men det kan være lurt i forhold til grensesnittet for elevene at de har en viss grad av gjenkjennbarhet når de går fra ett fag til et annet eller fra en klasse til en annen. Som dere ser på skjermen her, så har jeg på en del lærerkommentarer der det står E og grønn strek bak det som står der. Det er referert til forfatteren. Det synes jeg er kjempeålreit i forhold til å se på, for å se hvilke elever som har skrevet hva i et samarbeidsdokument. Men akkurat i denne sammenhengen så kan det kanskje være forvirrende. Jeg velger da å gå på skillekortet logg og skjul forfatter. Så hvis du vil gå inn på et elevdokument, og se hvem som har skrevet hva elevene, og da får du frem initialene, så trykker du på skjul forfatter, og så kommer den frem igjen. Da har vi kommet frem til det som er spennende, det at jeg skal distribuere denne siden til elevene. Da går jeg på skillekortet klassenotatblokk, og så går jeg bort helt til venstre, der står det distribuer side. Hvis du ikke har klassenotatblokk på din OneNote, er det fordi du ikke har installert OneNote klassenotattillegget. Så går jeg ned på side. Det jeg skal gjøre om et litt øyeblikk, det er å sende den til skillekortet arbeidsoppgaver som ligger hos alle elevene. Men før jeg gjør det, så skal jeg vise dere et annet alternativ som finnes her. Distribuere til individer eller grupper. Hvis jeg trykker på den, så kan jeg velge å sende dette til for eksempel bare én student, eller jeg kan velge å sende det til alle studentene som er her. Jeg kan også velge å opprette mine egne grupper. Så har du faste basisgrupper i klassen din, så kan du gå inn på studentgrupper. Jeg har allerede laget en som heter Nettstudenter, som har en del studenter. Nå skal jeg lage en som heter Campusstudenter. Da går jeg inn, og så trykker jeg Legg til. Og så kaller jeg den for Campusstudenter. Og det er bare i dette eksempelet Ilka og Marius, som er mine campusstudenter, og jeg trykker på Legg til. Du kan når som helst gå inn og redigere disse gruppene hvis det er forandring på dem i klassen. Men denne gangen så var det ikke det jeg skulle vise dere, så nå velger jeg avbryt. For hvis jeg skulle valgt campusstudentene mine, så hadde jeg tatt der, haket av, og så valgt kopier ut til dem. Nå tar jeg avbryt der, og i stedet så går jeg på distribuer side. Og så sender jeg den ut til arbeidsoppgavene deres. En siste ting før jeg gjør det. Det er superviktig
at jeg gir et unikt navn når jeg sender ut dette til elevene. For hvis jeg bare kaller det oppgaver eller lekser, så blir det fort et kaos for elevene når de får dette uke etter uke etter uke med samme navn. Du må finne deg en egen god navngivning som passer for deg. For meg så passer det veldig greit med å si uke og tema for det vi skal gjøre. Og da går jeg på den, trykker jeg på den, og så sender jeg den ut til arbeidsoppgaver. Nå tar dette litt tid, og der har jeg nå sendt ut dette til alle elevene mine. La oss nå gå ut og se. Nå skal jeg gå inn på Marius først, så skal jeg se om han har mottatt dette, og om han sitter og jobber med oppgaven. Da trykker jeg pil opp, og så går jeg inn på student Marius. Og så går jeg inn på skillekort og arbeidsoppgaver, og her borte ser jeg uke 37, tema samskriving. Og her inne er nå arbeidet i gang hos Marius. Nå kan jeg se her på siden min at Marius har sjekket av noe på sjekklisten allerede, og nederst under her så kan vi se at Marius skriver faktisk her nå i sanntid. Kommer litt i sånn røkk og napp, og det blir gjerne uthevet med en annen farge som viser her nede at Marius er i gang med å skrive. Nå kan jeg gå inn og faktisk kommentere og oppmuntre Marius i hans arbeid. Så hvis jeg går hjem her nå, så setter jeg inn lærerkommentar. Jeg setter inn lærerkommentar. Trykk her opp på toppen. Dette ser bra ut. Og Marius vil også i sanntid kunne se de kommentarene som jeg skriver nå borte til høyre for ham. Men som vi ser, så skriver han fortløpende på oppgaven sin. Så kan jeg gå til neste elev og jobbe meg da til Ilka, og går inn på hennes arbeid. Her ser jeg at Ilka er i gang med å skrive her nede. Her kan jeg gi for eksempel en korrigerende tilbakemelding hvis jeg går inn på lærerkommentar. Har du, nå kom ikke den med en gang, så jeg trykker en gang til. Sånn. Har du tenkt på å skrive nynorsk? Spørsmålstegn. Og da kan eleven nå i fortløpende egentlig bare klikke inn under det jeg har skrevet, og gi sin eventuelle kommentar. Og nå ser jeg at Ilka skriver, hun skriver svensk, sier hun under her. Vi har også en funksjon som heter merkelapper. Spesielt interessant tror jeg hvis du er i grunnskolen. Nå laster den inn masse forskjellige merkelapper som du kan gi i forhold til feedback på ikonbasis. Her har jeg fått fram en del merkelapper, så her kan jeg sette inn en eple med godt jobbet. Jeg kan velge selv hva det står her. Jeg kan gjøre det litt personlig, og så trykker jeg submit. Og da fikk jeg inn da denne tekstboksen som jeg da kan sette inn som kommentarer til eleven. Her er det masse, for eksempel, når jeg skal rette ting, så kan jeg da sette inn den haka her og flytte den rundt til det stedet på plassen som jeg mener at den hører hjemme. Legg også merke til at jeg kan se her med grønt hvilke områder som eleven har jobbet med så langt. Og jeg har spart det aller beste til slutt. For hvis det er noe som er tidkrevende i en lærers hverdag, så er det å gå gjennom elevbesvarelsene. Og OneNote er nå, vil jeg påstå, mange ganger så mye bedre som et LMS i forhold til å kunne gå raskt gjennom oppgaver. Og hvordan du går raskt gjennom oppgaver som du har distribuert ut til elevene, det skal jeg vise deg nå. Da går vi opp på skillekortet klassenotatblokk igjen, og her går vi på det valget som heter gjennomgå studentarbeid. Og da går jeg inn i arbeidsoppgaver, for det er jo den mappa jeg delte ut arbeidene i. Da får jeg opp et vindu her lengst borte til høyre. Hvis jeg nå går inn her og trykker på uke 37 tema samskriving, det var jo den vi sendte ut, så trykker jeg på plussen foran, så kan jeg raskt gå gjennom nå og trykke på, nå hadde vi Ilka,
Så kan jeg gå ut på MOOC student 1, jeg kan gå på MOOC student 2, gå inn, skrive kommentarene mine til MOOC student, eventuelt klisterlapper, gå inn på MOOC student 3, gå inn her. Her kan jeg for eksempel sette inn en video, gå og spille inn en videofil, der jeg sier inn kommentaren. Jeg kan spille inn en lydfil. Det gikk ikke for meg nå, for jeg bruker webkamera på min datamaskin til å spille denne videoen til deg. Og jeg kommer meg altså på en veldig kjapp måte gjennom alle elevbesvarelsene og kan notere ned hvem som har gjort hva og hvem som ikke har gjort ting og så videre. Så jeg jobber meg da kjapt gjennom alle elevbesvarelsene på veldig, veldig kort tid. Dette var å sende ut i OneNote klassenotatblokk. Jeg håper dette var lærerikt for deg, og at du faktisk tar det i bruk med dine elever.